Hei ho folkens over internett, og velkommen tilbake til en ny episode med Hexit. Jeg har vært en stund siden sist nå, men jeg har vært... Jeg har ikke vært så mye ork med. Jeg har vært litt lat, for å si sånn. Skal vi se, jeg har planer å gå inn i dette borgen her, det ser ut som en fastning. Det er ikke noe annet enn å... Jeg har satt litt rundt her, rundt bygget. Men det var jo ikke noe inngang, så jeg må bare hogge meg gjennom. Skikkelig... Hoppte du opp av de der, tjokkebåndet. Nå bare hugger oss inn her, se om det er noe inni her. Jeg hører noen. Jækler, for å si sånn. Må finne en inngang her. Vi har en inngang her. Må gå litt rundt, jeg har ikke lyst til å ødelegge de der. Uansett hva det er. Skal vi se. Her er det litt. Her kanskje? Ja, vi gjør det sånn. Hallo. Jeg er inne i matlagret. Er det noe godstykker her? Er det også fighter imellom seg, tror jeg. Bare ta noe av disse her. Jeg vet ikke. Bare la ting ligge her for nå. Så kan jeg komme tilbake til stedet her. Jep. Hallo, du. Å, der var den her. Gode... Tøffe gasser, vet du. Hold deg inn der. Må jeg slåss litt grann her for å komme til å ha noen shoots, en sur kar. Kom an. Ja, jeg fant jo ut når jeg holder inn i høyreknappen ved selve sverd, så får jeg opp skjoldet. Det er litt fint. Skal vi se, er det noen flere her? Hallo? Vi går inn i matsalen her først. Så kan jeg ta denne karen her. Og der den. Epp, epp, ta den her. Spåneren har forsvant. Få en måte på å døpe da. De hadde jo sånn funky lyd når de døde. Inni, skal vi se. Få litt lys her. Epp, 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 du får ikke ta meg. Epp, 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 epp. Men du skal ned der. Sånn ja. Her bare. Har du noen kaver her? Er det meg eller det er ikke litt sånn legge her? Så bra. Går det greit? Skal vi se. Pa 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 pa. Bare han slår seg mellom seg her. Ta han her først. Ikke hva jeg skal si. Jo, festningen må jo være en del. Kanskje ikke slå meg, men den skulle ikke ta i hendene. God natt. Lys litt opp her. Her er en kar med en stav, ser du til. Ok, jeg tror jeg skal trekke meg litt unna. Au. Let litt opp. Jeg får pelser litt grann. Vi har en heftig kar her, ser du til. Skal vi se om vi klarer dette her. Bulvarkrust. Noe som traff meg der? Nei. Det bare så sånn ut. Han er etter meg. Nice. Kom an. Jeg tror jeg bommet litt med skjoldet der. Ganske heftige disse her. Så bra. Går det bra? Egentlig. Det er litt jern og hjerter. For å helse på opp. Jeg hører jo edderkoppen du kravler rundt om her. Det ser ut som det er selve tronen å komme til. Så han nå her? Ja, han ser meg han. Så vi skal... Holde med litt av et par avstand her.
Hallo, guten Abend. Ich kann auch. Walk auch. Wo wir in der Tonne. Ah, das ist besser, ja. Ein toter Schmier. Ein bisschen Diamant, der Grei auch. Ja, alt die Neues. Haha. Aber das hat Truhen in, Toschk. Haha. Ich bin ja bei Bolli so parat. So, in 6 Minuten in die Herren. Ein Gang Schild, so habe ich gesagt, oh, ich habe ein Tag. Dann so ist ein Mittel, so war man uns. Das machen wir noch Wind. Das ist mir, ich plocke die Parole da. Aber da lag mir vorne aus, das ist Ding nach. Elektrikens, ins der Etwa, da lag er hart. Protection, du. Ich bin nur vernünftig da, aber ingenting da. Ich denke nur, die dänische ist da. Läufer. Spanner. Ja. Obwohl es um die Kraft im Mensch. Nur über die Wohnung der Kraft im Mensch. Anyway, los. Sticker, wo komm ich? Ist wohl Skelett wieder, das steht hier. Wir sind dann noch mehr Spanner. Ja, ein paar literäre Experience, ne? Lass gut, ne? Du hast Haare, komm, Freier. Okay, du gehst in diese Korne. Hallo. Oh, und Tüllinger hat sich gut, mich. Und da ist eine Korne. Und da bin ich. Kann man sich kostet an. Das ist ein Regen. Ist litt opak. Oh, skikkelig dresser på seg de har. Jernrasser kanskje. Det er noe lett match for meg. Jeg har jo en fin del høresning for meg her nå. Okay, la oss få opp helsa litt grann. Må vi spise litt. Timingen med skjold og miljøet archene fungerer ikke så veldig godt. Oi, en sånn fighting, som det kalles på MMO-språket. Skulle ikke slå med skjold her da. Sånn var det, ja. Kom her! Må da vel dø. Det var ikke all verdenstid her. Kom her, sånn. Ta med brams med skjoldet. Lyft de opp her så ikke kan spånes noe mer. Og jeg går noe vanlig. Jeg må da klart å overse den inngangen her, for jeg har ikke sett den. Kanskje det var fordi jeg var der nede. Helt sikkert. Ja, jeg føler ikke jeg trar. Det er nattesider, så det er bare å gå inn igjen her. Og bøker. La oss bare gå opp. Jeg har noe vært inn i der, jeg. Men jeg bare tar å... La han kana være for noe. Og lys opp her. Så ikke jeg kan spåne så flere. Jeg har vært borte der, ja. Jeg trenger ikke bekymre som han har. Det er bare en eneste liten kar. Det var han for... Nå bare. Hoppla. Ok, jeg tror jeg skal ta han da. Vi skal ha noe bakholdsangrepp for han. Ok. Ok, jeg tror det var vondt, men det var det ikke. Jeg vet ikke hvorfor jeg tenkte det. Tydelig har jeg slått meg. Da er han. Nei! Jeg vet ikke hvorfor jeg var så hardhetene der. Åh, dæven. Hopp!
Chico si chat mir dach. Du knu wolst um das gora. Da ist nur der ein Kurs so hätten wir schickler. Aus dem Bobli waren halt die ganze auf uns auf Helsa. Aus da lite sippelette da waren auf vor ein Pissen. Jeg kunne jo også spist av disse kakene. Jeg har nok klart over å se dem. Jeg hører når de er sinte ute her. Ja. Skal vi se en ute her. Det er det, ja. Så. Litt forsiktig her. Må det være verst å gå, det. Jeg vil ikke tro at hele høven har kommet der hit. Må det være... Kom igjen, Kom igjen. Kom inn hvis du der, hvis du vil fight mot meg. Nei, det kan du ikke. Jeg har jo sperret av vegen, kom igjen. Traf mich. Hallo. Shit. So. Ja. Und da war ein schicklich vierter Aufwach. Ja, du. Ich glaube schon. Ich kann... Vorher der Pegel trägt die nach. Also, ja, es ist da so. Weil wir ein bisschen her und so, alles oben her. Ja, skift, jeg er så vant til å skifte mellom ting her og sånn. Hoppidu! Så kan jeg lage en vei ned her hvis jeg vil. Jeg vet ikke om de prater om meg her. Jeg liker ikke at jeg kan invadere borgen deres. Men det bryr meg ikke. For jeg vil ha borgen for meg selv. Haha! Åh, nå må du bare dø. Lalalala. Der. Ok, jeg tror jeg skal ta en liten tilbaketrekning her. Og nå. Bare vent til de kommer ned. Jeg tror det er best å gjøre som jeg gjorde sist her. Bare vent til de kommer inn hit. For jeg vet at de er sur på meg for hva jeg har gjort for dem. Haha. Nå skal jeg la dem få en sjanse til å ta meg, for nå er jeg veien inn hit. Men jeg lar ikke når jeg stopper Jokopedia. Ok. Hjelper ikke å skyte kjål på han. Det er ikke noe annet enn å bare hakke løs på han. Ja, kom igjen da. Og grip. Hallo. Skikkelig pyser du. Du går banke løs på deg da. Kom igjen. Walker Defenderne er hardhause. Ja. Skal vi se, vi har en kar her. Sånn ja. Så er noe flere opp igjen her da. Det er noe etasje og greier altså. Jeg kan ikke se noen her foran akkurat. Nå er det noen zombie borte der. Lyser litt opp her. Han er bare borte der også. Kan du ikke bare få lyst opp her? Ja, ja. Han er en zombie oppi der. Det var fint med skade. Hvordan går det med denne sværen mitt? Jeg har tatt en god del skade nå. Jeg må spise litt igjen her nå.
So, alle wieder mal. Warte, danke, Mord. Aber ich denke, ja, noch genau. Und ich löse für die Haken, ist einfach. Du noch? Ja, das war toll. Ja, das ist Humbeske. Träg dran. Ah, geh bort den Türmer nach. Ah, ich muss gehen durch. Ah, schau mal nach. Wo sind denn noch Spanner her? Ne Baumart. Oh, wir haben ein Enchantingsbuch. So, Sovesal. So ändern wir jetzt Soverummer, weil das... Was weiß ich. Dann da Kühl. Noch Glocke. Ah, ich habe jetzt... Primo. Und dann ist es gegangen in den Hügel, also so war gerade auch eine Glocke, was er um den Nachteil ist. Allein. Ja. Da braten wir auch da noch. Oh. Und wenn er... Kannst du da weg. Zuckerbefeiter können wir nehmen. Und da lassen wir her. Schaffnis, Feuer, Respekt und Bein, Wumut, Ergobrisch, Münz. Alala. Hey. Ich geh nur in Gummut mehr, du. Hey. Ah. Boah, rast den her, für das ist geil. Ich war auch ganz gelöst von mir, ja. Der war so lurkwertig, aber die schiebt noch wohl zum Tor. Schlött. Ah! Papa. Jan hat keine Ohr. So ließ ich ein paar. Na, ich bin rett. So, ich bin verlangt, dass ich es. Wenn ich so oversatte, den Eingang in die Mitte nach. Nu går nog runt här och ska ni bara få det hon har gjort. Det är rått mat då, men du kan ta äpplar. Spara på köttet. Så såg hon här, men jag gör sig. Fann nog surprise. Bakgrundsangrepp. Så, då går ni skada. Kanske det är han också. Inte vet jag. Hoppla. Hallå. Ta-ta-ta-ta. Nu kan du det. Det gör det. Goj. Han har funky utseende på diskoa. Boxarna, nej. Järnplata och grejer. Han har... 16 damage, eller? Nice. Bare gå løs her. Det har vært meg godt her, han. Ja, jeg tror jeg skal ta disse her kanne for å ete litt, så nå begynner jeg å bli sulten her. Jeg gjør det. Ja, jeg kan jo bare ta hjertet her. Ja, etter vi. Leis er noe spennende, altså. Kristallbua. Nice. Ja, jeg bare lar det være sånn. Så nå jeg... Ja, sånn. Jeg hører sånn, men det er hissig her nå. Men det er jo fordi det er utenfor. Jeg kjøper oss videre her. Slime. Nei, takk. Nei, jeg har ikke brukt for det. Kanskje på et senere tidspunkt, det vet ikke jeg. Akkurat noen som bare løper igjennom. Nå begynner det å bli litt knapt med tid her nå. For jeg har jo...
Skikkelig gull fyr. Han er så glad i det, han. Jern Big Sword. Det er mye spennende, så jeg bare tar og bytter det. Jeg vet ikke om jeg bruker på Essence. Ja, sikkert. Jeg har ikke gått så mye inn i Hexet. Jeg vet hva skatt, jeg vet hva ting er til og sånn. Det er litt stille om jeg går til her. Flott å se mellom. Nå skal jeg bare gå litt unna sånn. Har de litt på fokus på henne først. Dette er ikke lyst til å bruke dyr på deg. Jeg har lyst til å bruke deg. Hehe. Nå ser vi god natt. Nå snart. Tai. Sånn. Nå fikk jeg en diareg. Det er fint. Alltid fint det. Da blir det lett. Så. To av de der spawnerne. En zombie-spawner. Og der var så langt oppe går det bra med rustningen min. Jeg har noe ganske bra. Jeg skal bare ta den nå, sånn. Da gjør jeg sånn. Så leis. Okay, jeg tror jeg faktisk bare ta og... Jeg kan ikke gjøre det beste stedet å avslutte, så jeg bare la fortsette en gang til, for det er ganske nær toppen her nå, da. Kom her. Hehe. Så er det god natt, tre gang. Får man lyse litt opp her. Så ikke spåne noe sure miner. Skal vi se, her lys. Skal du applene for noe? Løper litt for å minske litt i tiden på dette her. For nå har jeg spilt en god del. 23 minutter, 22. Det er noen fine ting her. Fedde forholdet. Åh, det er bra jeg gikk ut. Skal vi se, han var faktisk bra da. Kan ta de på meg. Spar litt på dyr, sverde, så bare ta og bruke bua. Walker, Texas Ranger. Mer lys, så da har vi en vei igjen også. For noen som bare lyser opp her. Han har ikke sett meg ennå. Men det gjør han nå. Det er en snikskytter han fra også. Treffer han også, det gjør han. Bare ser ikke sånn ut. Men han er død nå. Ikke mye spennende her. Løper på døren for å lyse litt opp. Ja, la oss se her først, før vi går inn i midten. Da det gjør jeg. Litt sånn funky lyd. Bare kaster den ut for. Ja, nå... Så hopper jeg ned der. Nå er det to kar borti her. En bue, og så er det en nede der. Den var spårende, kanskje. Men det skal jo kunne ikke kunne andre... Det er noe å lyse litt opp, sånn på siden her, sånn. Ja, bare sånn, bare få litt mer torches.
Og så et litt her også. Skal vi kanskje risikere å dø nå? Det er litt dumt. Ja, her var lurer noe. Han smarte og unngikk meg. Bare gå inn her nå. Men skyt nå. Sånn da. Edderkopp spawner seg ute. Jeg tar feil. Han sånn her også. Ja, det er litt skjedd av meg til tider. Det er ikke mye å gjøre. Jeg er så fokusert på at det ikke skal feil her. Det er noe nice her, de har noe bare tør kult for noe. La ting å legge for noe. Det er epler. Det er så mye epler nå. At jeg kan lage en kake. Men det er jo en god del med ting og tang. Kan du bare gå inn i kiste og vise deg for noe krasse oppi her. Musiktisk Eye of N og diverse. Det er mye nice her. Ganske god, en god del ubrukelig, men det er noen dia da. Det er fint. Bare ta det her for noe. Det er ikke mer plass til kull lenger. Windstorf. Jeg lurer på hva den er til. Det kan du kanskje se på i neste episode. Jeg gir den aspekt og greier. Ja, ja, ja. Men ok, da tar jeg og avslutter episoden for nå, så snakkes vi til neste gang, folkens. Hei ho!